1, 2, 3, 4. Du gikk til glipp av någe. Var samme som i fjor. Holdt på å renne vekk. Var ikke det som hette ventilasjon. Og kagene var tomme. Det var ingenting som smakte. Konferansieren bare mumla. Umulig å høre hva han sa. Du gikk ikke glipp av noe. Gikk ikke glipp av noe. Det kunne blitt godt. Hadde kvelden blitt ledet av rett mann. Men det var det samme som alltid pleier. Det er ikke det som skal til, det ligger ikke for han. Hadde mye jeg skulle gjort hjemme. Man måtte sitte der og trykke. Du sier man mye så intens interesse. Stille opp når de første han arrangerer. Du gikk ikke glipp av noe. Gikk ikke glipp av noe. Det var langdrygt. Dårlig tillagt, alt for mye program. Det som jeg satt så med ingen verdens ting. Lyden nådde ikke fram. Jeg sa ingenting til deg i komiteen. Jeg ville ikke virke frekke. Vi ble plassert med små bord. Jeg ligger bedre å sitte på rekke. Du gikk ikke glipp av noe. Du gikk ikke glipp av noe. Du kunne godt hatt det arrangementet i et annet lokale. Du kunne godt hatt det arrangementet litt tidligere på dagen. Du kunne godt hatt det arrangementet i litt mer nøytrale omgivelser. Du kunne godt hatt det arrangementet litt senere på året enn en annen dag i vego. Kunne gå to i det arrangementet. Delt opp i to, kjørte det to helger. Kunne gjerne hatt det arrangementet. Sånn at alle ble fornøyte. Ahorita.